Guten Sabbat. Guten Sabbat. Happy Sabbath. Guten Sabbat. Guten Sabbat. Guten Sabbat. Guten Sabbat. Guten Sabbat. Happy Sabbath. In my local church, if I say Happy Sabbath, hvis jeg sier Happy Sabbath eller God Sabbat I min lokale menighet, then the entire congregation answers like one man or one voice. Og da svarer hele forsamlingen som én stemme. With Happy Sabbath. God Sabbat. And so it's my personal hobby. So det min personlige hobby. To introduce this habit into every congregation where I go. Och introducera denna vanan I alla församlingar som jag är I. And since you're from many different churches. Och sen där från många olika kyrkor. This might be especially effective. Så kan det vara speciellt effektivt här. So I once will say God Sabbat and you will answer as a choir. Så jag ska säga God Sabbat och ska ni svara som ett kor. God Sabbat. Sabbath is still not over. Sabbaten ennå ikke over. But it was already a good Sabbath. Men vi har allerede hatt en god sabbat. I felt it was a great blessing worshiping the Lord. Jeg følte at det har vært en stor velsignelse å tilbe Herren sammen. Learning from his word. Å lære fra hans ord. And as our camp now draws to a close. Og I det leiren nå ved å dra mot en avslutning. I want to say så har jeg lyst til å si to all the organizers. Till alla de som har organiserat mötena. Especially the kitchen people. Och speciellt till dem I köknet. Also all the musicians. Och till alla musikerna. Everyone else involved. Och till alla andra som har varit involverade. And very specially to my translator and everyone who translated in the back for us. Och speciellt till min översättare och alla som har översatt bakfra. My two favorite Norwegian words. Mina två ynglingsord på norsk vill jag säga. Tusen tack. Thank you. What was that? Kein Problem. Also, our series now draws to a close. Serien vår også ved å komme til en ende. Just get this here. Someone just help me. We've taken time to speak about the five soli of the Reformation. Och vi har tagit tid att tala om de fem solas från reformationen. We've looked not at the pillars themselves so much. Vi har inte så mycket sett på pilarerna själv. But we looked at issues that actually form the foundation for these pillars. Men vi har sett på ämnen som har format grundlaget för dessa pilarerna. All of these issues were very much of importance in the Reformation era. Och alla dessa ämnen var väldigt viktiga I reformationseran. And they continue to be very relevant and critical for our personal spiritual life. Och de är fortsatt väldigt relevanta och viktiga för vårt eget personliga liv. We saw that sola fide is based on the understanding that God never changes. Vi så att sola fide är baserat på det grundlaget att Gud aldrig förändrar sig. And so we said it's sola. Ah, yeah. Immutabilitas. Och så såg vi på det här solas immutabilitas. We also saw that this famous sola gratia. Vi såg så att det här berömte solas gracias is based on är grundlagt på sola penitentia. Sola penitentia. Only a true biblical understanding of repentance makes grace effective in our lives. Bara en sann biblisk förståelse av omvändelse gör nåden effektiv I våra liv. We saw that the foundation for sola scriptura. Vi såg att grundlaget för sola scriptura is sola veritas. Är sola veritas. That only with a love for truth. Att bara med en kärlek till sanningen. Our study of the Bible will actually avail something. Vill vårt bibelstudie bli till nytta för något? When we come to scripture we need to love truth. När vi kommer till skriften så må vi älska sanningen. Whether it's pleasant or present. Enten den är bekvämlig eller icke. And then yesterday. Och igår. We saw that it is truly solus Christus. Så så vi att det är verkligen solus Christus. Only Jesus Christ could save us. Det var bara Jesus Kristus som kunde frälsa oss. Because only by his work
the righteousness, the justice of God is revealed. For bare ved hans verk, hans liv, så ble Guds rettferdighet åpenbart. Because only he who was fully divine, for bare han som var fullt ut guddommelig, and became fully human, og ble fullt ut menneskelig, and lived a fully sinless life, og levde et fullt ut syndfritt liv, could merit that obedience that could be given to us. Kunne få til den her fortjenesten som vi kunne gjøre nytte av. And set us free from the bonds of Satan in a way that even Satan will say that was just. Og sette oss fri fra Satans bånd på en slik måte at selv Satan ville si at Guds dom rettferdig. So solus Christus. So solus Christus. This mighty pillar of the Protestant Reformation. Denne mektige pilaren i denne reformatoriske i reformasjonstiden is based on sola justitia. Basert på sola justitia. The justice, the righteousness of God. Guds rettferdighet. So there's only one pillar left. Og så det da bare en pilar tilbake. And that is maybe the one pillar that is less quoted and less discussed. Compared to the other four. Og det kanskje en pilar som har blitt diskutert og snakket mindre om enn de andre pilarene. It doesn't seem so much Protestant. Den synes kanskje ikke fullt så protestantisk. It sounds more like a general Christian. Det høres mer sånn generelt kristent ut. Soli Deo Gloria. Solo Deo Gloria. Who would not say amen to that? Hvem kunne ikke si amen til det? But we want to focus tonight on Soli Deo Gloria. Men i kveld så skal vi fokusere på solo dia gloria. But more on the foundation of this. Men mer om grunnlaget til denne pilaren. And when I told my wife what will be the topic, og når jeg fortalte kona mi hva tema ville være, she asked me, så spurte hun meg, how is that connected to soli dia gloria? Så sa hun, hvordan det som du skal presentere forbundet med solo deo gloria? And maybe you'll have the same question. Og kanskje kommer dere til å ha det samme spørsmålet. It will make you think. Det vil få dere til å tenke. And again, we'll start very simple. Og igjen skal vi starte veldig enkelt. And then I think we'll get at something very profound. Og så tror jeg vi vil komme veldig dybden til slutt. Our topic is, vårt tema sola libertas. Sola libertas. And before we start, og før vi begynner, we'll pray. Så vil vi be sammen. Dear Father in heaven. Kjære far i himmelen. This camp meeting now draws to a close. Denne leiren nærmer seg slutten. But your presence never ceases. Men ditt nærvær ender aldri. Your grace and your truth and your justice do not end just after a weekend. Din nåde og din sannhet og din rettferdighet ender ikke etter denne weekend. And we thank you that we could gather here to be inspired and revived. Og vi takker deg for at vi kunne være sammen her for å bli inspirert og fornyet. Challenged to experience reformation in our belief, in our lifestyle, even in our existence. Utfordret til å oppleve reformasjon i vår livsstil og selv i vår eksistens. And once again we now are opening your word. Og igjen så åpner vi nå ditt ord. Not to sustain our opinions. Ikke for å underbygge våre meninger. But to learn something from you. Men for å lære noe fra deg. And so we ask that the Holy Spirit. Og så ber vi om at den hellige ånd. That brooded over the waters at the first day of creation. Som hvilte over vannene på den første skapelsesdagen. And prepared for the word of God that said, let there be light. Og som forberedte Guds ord når han sa, la det bli lys. That this Holy Spirit will also brood over this congregation. Vi ber om at denne hellige ånd også vil hvile over denne forsamlingen. Preparing our hearts for the light that you want to send. Og forberede våre hjerter for det lyset som du ønsker å sende. We pray this in the precious name of Jesus Christ. Vi ber om dette i Jesu dyrebare navn. Amen. Amen. Your imperial majesty and your lordships demand a simple answer. Din imperialske majestet
Og ditt herredømme krever et enkelt svar. Hear this. Her det. Plain and unvarnished. Klart, klart og ikke utydelig. Unless I am convicted of error by the testimony of Scripture. Med mindre jeg overbevist om at jeg har gjort feil utifra skriftens vitnesbyrd. Or, since I put no trust in the unsupported authority of pope or councils. Eller siden jeg ikke har noe tillit til pavens eller rådsamlingers autoritet. Since it is plain that they have often erred and often contradicted themselves by manifest reasoning. Siden det klart at de ofte har feilet og ofte har motsagt seg selv ved deres resonemang. I stand convicted by the scriptures to which I have appealed. Så jeg overbevist om at jeg står overbevist på skriftens grunn, slik som jeg har sagt. And my conscience is taken captive by God's word. Og min samvittighet tatt til fange av Guds ord. I cannot and will not recant anything. Jeg kan ikke, og jeg vil ikke tilbakekalle noe. For to act against our conscience is neither safe for us nor open to us. For å handle imot vår samvittighet verken trygt for oss eller tilgjengelig for oss. Here I stand. Her står jeg. I can do no other. Jeg kan ikke gjøre noe annet. God help me. Gud hjelpe meg. Amen. Amen. At that moment. Ved det øyeblikket. Many very influential persons. Så var det mange sterkt innflytelsesrike mennesker. Kings and rulers. Konger og herskere. Papal authorities. Mennesker i autoritet. Princes, counts, duchess. Prinser og fyrster og alle de her forskjellige. Looked in awe. De så på det med ærefrykt. On a simple man. De så på denne enkle mannen. That defended before the empire and the papacy. Som forsvarte foran herskeren og foran pavedømmet. His freedom of conscience. Hans samvittighetsfrihet. On that day. På den dagen. The papal church received a shock. Så fikk pavekirken et sjokk. Ellen White tells us that from that day on the church never stood as safe as before. Ellen White sier at fra den dagen sto aldri kirken så sikkert som de hadde gjort tidligere. In her book The Great Controversy. Og i boken Mot historiens klimaks. She says the papacy had sustained a defeat which would be felt among all nations and in all ages. Så står det at pavemakten hadde fått et nederlag som ville bli følt i alle nasjoner og til alle tider. Not the 95 theses. Ikke de 95 tesene. Which were only an invitation to academic disputation. Som egentlig bare var en invitasjon til akademisk diskusjon. And that Luther himself recanted a few years later, even before that. Og som Luther selv sa imot noen år senere. Because they were too weak and still supportive of the papacy. Fordi de var for svake og fremdeles støttet opp om pavemakten. But this moment. Men dette øyeblikket. Was a crucial point. Var et avgjørende øyeblikk. A crossroads. Det var som en korsvei. Ellen White takes an entire chapter of her book The Great Controversy just on this one event. Ellen White bruker et helt kapittel imot historiens klimaks bare for denne hendelsen. One man standing for freedom of conscience. En mann som står opp for samvittighetsfrihet. And as she said, this one event would be felt in all nations, in all ages. Og som hun sier, denne hendelsen ville bli følt i alle tidsaldre, overalt. Among the princes. Blant prinsene. Was a young one. Var det en ung mann. That was awestrucken with the words of Martin Luther. Som helt var overveldet over Martin Luthers arbeid. He was only 17 years old. Han var bare 17 år gammel. And he was instantly convicted that this is truth. Og han ble umiddelbart overbevist om at dette var sannheten. Like some others of the princes, he instantly became a Protestant in heart. Og slik som noen av de andre prinsene, så ble han umiddelbart en protestant i hjertet. And openly confessed his allegiance to Luther. Og han bekjente åpenlyst
sin allianse til Luther. His name was Christian. Hans navn var Christian. And he became a Christian at that day. Og han ble en kristen på den dagen. And you should know about him. Og dere burde kjenne han. Because 15 years later, for 15 år senere, he was a king of Denmark and Norway. Så var han konge I Danmark og Norge. Now called Christian the 1, 2, 3, 3rd. Og han het Christian den tredje. And as he, one of his first acts, as he became not only the king of Denmark but also of Norway. Men en av hans første handlinger når han da ble konge over Danmark og Norge. This is kind of interesting history because we have Norwegians and Danish people here. Og jeg trodde det her var interessant fordi vi har så mange dansker og nordmenn her. One of his first acts as king, he was bringing in the Protestant Reformation to Denmark and especially to Norway. Og en av hans første handlinger var at han brakte inn reformasjonen til Danmark og spesielt til Norge. Denmark had its own reformer, Johan Tausen. Danmark hadde sin egen reformator, Tausen. But the reformer of Norway actually was Christian the Third. Men Norges reformator var faktisk Christian den tredje. Which was converted on that very day in Worms. Som ble omvendt på den dagen I Worms. So in a very tangible way, these words are felt today here in Norway with us. På en veldig tydelig måte derfor disse denne hendelsen følt I Norge I dag iblant oss. Already you caught our idea. Tonight we want to speak about freedom. Som dere sikkert har skjønt allerede, så vil jeg tale om frihet I dag. And once again we start with a simple Bible study and then we'll go into some Protestant Reformation history and then to some more thoughts. Vi skal begynne med en simpel bibelhistorie, og deretter så kommer vi til å se litt på historien, and og så skal again, vi gå inn I noen dypere tanker. Once again, I need you to study along and especially to think. Og igjen så trenger jeg at dere åpner Bibelen sammen med meg og spesielt tenker. Let's turn our Bibles to 2 Corinthians 3. La oss åpne Bibelen våre til 2. Korinterne, kapittel 3. I want to lay some foundations on the topic of freedom. Jeg har lyst til å legge grunnlaget her for emnet om frihet. 2 Corinthians chapter 3. 2. Korinterne kapittel 3. The verse 17. Og så leser vi der vers 17. The Bible says, der sier Bibelen, now the Lord is the Spirit. Men Herren ånden. And where the Spirit of the Lord is, og der Herrens ånd there's what? Der hva? Freedom or liberty. Frihet. Now let's get this into our mind. We'll come to this later back. Vi kommer tilbake til dette. Where the Spirit is. Hvor ånden the Holy Spirit. Den hellige ånd. There is freedom. Der det frihet. So in a certain way we already know like when Luther stood, the Holy Spirit brooded over that assembly. Så med andre ord, når Luther sto der hvor han sto, så kan vi forestille oss hvordan den hellige ånd bare dvelte rundt og over den forsamlingen. Wherever the Holy Spirit is present. Hvor enn den hellige ånd til stede. There's freedom. Der det frihet. Let's go to James chapter 2. La oss gå til Jakob 2. James chapter 2. Jakob kapittel 2. Reading verse 10. Og vi skal lese vers 10. Oh, sorry, verse 12. Vers 12. James chapter 2 verse 12. Jakob 2, 12. The Bible says, der sier Bibelen, so speak and so do as those who will be judged by the law of liberty. Tal da slik og gjør da slik som de som skal bli dømt etter frihetens lov. Now the question may arise, what kind of law is mentioned here as the law of liberty? Så kan det hende at du stiller deg spørsmålet, hvilken lov nevnt her som frihetens lov? If you just glance over the previous verse, it's pretty clear, it's quoting the Ten Commandments. Og hvis du ser på versene som går forut, så det veldig klart at det de ti bud. Now today, people may not associate the Ten Commandments with freedom. I dag kan det hende at mennesker ikke akkurat forbinder de ti bud med frihet. A law seems to be in the way for freedom, in our thinking. I våres tankegang så ser det heller ut som en lov I veien for frihet. But the Bible calls the law of liberty or freedom. Men Bibelen kaller Guds lov frihetens lov. Why? Hvorfor? Let's think back. La oss tenke litt bakover. How do the Ten Commandments start? Hvordan begynte de ti bud? Let's go quickly then in Exodus 20. La oss gå til 2. Mosebok kapittel 20. In Exodus 20, Andre Mosebok kapittel 20,
The Bible reads from verse 1. Så står det där från vers 1. And God spoke all these words saying, Gud talte alle disse ordene og sa, I am the Lord your God who brought you out of the land of Egypt. Jeg Herren din Gud som førte deg ut fra landet Egypt. Out of the house of? Ut fra hva? Bondage. Slavehuset eller å være bundet. Now if God brings me out of the house of bondage, he's doing basically what? Hvis Gud bringer meg ut av slavehuset, hva det egentlig han gjør da? He's setting me free. He's bringing liberty to me. Han setter meg fri. Han gir meg frihet. So before the first commandment even starts, så selv før det første bud begynner, God says, this law, these 10 commandments, så at Gud sier at denne loven, de 10 bud, are based on the fact that I set you free. Basert på det faktum at jeg setter dere fri. And because you are now free, og fordi dere nå fri, and you are now with the Holy Spirit, og dere har den hellige ånd, therefore keep the 10 commandments. Så derfor hold de 10 bud. Now if the spirit is now if freedom is there where the spirit is, hvis det slik at friheten der hvor ånden and the law is called the law of freedom, og loven kalt frihetens lov, then you already can guess or like you can make the conclusion. Så kan dere allerede komme til den konklusjonen. That the Holy Spirit is directly connected to the law of God. At den hellige ånd direkte forbundet med Guds lov. There are some Christians today who think that the Holy Spirit brings liberty from the law. Det noen kristne dag som tror at den hellige ånd gir frihet fra loven. But then it would not be the law of liberty. Men da vil ikke loven være frihetens lov. The true Holy Spirit always leads to the law. Den sanne hellige ånd leder alltid til loven. Now something else on freedom. Det noe annet her når det gjelder frihet. We saw that God says, I made you free, therefore keep the commandments. Vi så her at Gud sier, jeg har gjort dere fri, derfor hold budene. Let's read John 8. La oss lese Johannes kapittel 8. John chapter 8. Johannes 8. Reading verse 32. John chapter 8, verse 32. Johannes 8, 32. The Bible says, and it is well known, it's the word of Jesus. Der sier Bibelen, og det velkjente ord fra Jesus. And you shall know the truth. Og dere skal kjenne sannheten. In passing, we mentioned this verse two nights before. Vi nevnte dette verset for en par kvelder siden. And then it goes on, and the truth shall make you free. Og så står det, og sannheten skal sette dere fri. Let's read the verse microscopically. La oss lese dette verset med forstørrelsesglass. And you shall know the truth. Og dere skal kjenne sannheten. And the truth shall make you free. Og sannheten skal gjøre dere fri. What is the implication of that verse? Hva det her verset egentlig sier oss? What is the implication of that last clause when Jesus says the truth shall make you free? Hvordan skal vi forstå dette her? Sannheten skal gjøre dere fri. What's the conclusion? Hva konklusjonen her? We are not free at that moment. Like, at least the people that he spoke to were not free at that moment. Konklusjonen at de som han snakket til her, de var ikke fri på dette punktet. We see in the next verses that the Pharisees caught this idea and said, no, we are not bound. We are not bound. We are free. Og så kan du se hvordan fariserne grep den ideen i de neste versene og sier at nei, vi ikke bundet, vi fri. Listen, Jesus did not say, you are free, choose the best way. Jesus sa ikke, dere frie, velg den beste veien. He said, if you take the truth, which is a choice, then you are free. Han sier, hvis du tar imot sannheten, som et valg, da du fri. Now. Og nå? Why are we bound? Hvorfor vi bundet? According to verse 32, 34. Ifølge vers 34. We are bound because of? Vi bundet på grunn av? Sin. Sin. Now, where does sin start? Hvor begynte sin? In our mind, right? I vårt sinn, ikke sant? So if we sin with our mind, så hvis vi synder med vårt sinn, do we still then have a free will? Har vi da fremdeles en fri vilje? No,
Now this is one of the most hottest topics in the Reformation story. Dette var et av de varmeste emnene I reformasjons tid. Because as Luther started to delve into the gospel, for I det Luther dykket ned I evangeliet, he came to this idea that we have no free will. Så kom han fram til den ideen at vi ikke har en fri vilje. Daniel touched on this already. Daniel han berørte det her allerede. How late in the Reformation history between the Calvinists and the Arminists, this was really a great struggle. Og senere I reformasjonshistorien mellom Calvin og Arministene, så var det her et stort stridsspørsmål. But right now I just want to focus in on Luther shortly after the Diet of Worms. Men nå har jeg lyst til å fokusere inn på Luther like etter riksdagen I Worms. Luther was very clear that we don't have a free will. Luther var veldig klar på at vi har ikke en fri vilje. There was someone else who thought that is wrong. Det var noen andre som tenkte at det feil. He was one of the most famous scholars in all of Europe. Han var en av de mest fremtredende skolastikere I hele Europa. He was a scholar. Okay, en av de mest fremtredende lærde I Europa. He despised the scholastics. Okay, jeg sa feil ord fordi at han hatet skolastikerne. He was the intellectual light of his generation. Han var heller et intellektuelt lys på sin tid. They called him the prince of humanism. De kalte han humanistens prins. His name? Navnet hans? Erasmus of Rotterdam. Erasmus fra Rotterdam. He was kind of sympathetic with the Reformation. Han hadde sympati med reformasjonen. Because he despised the scholastics. Fordi han foraktet skolastisismen. And he didn't like all the abuses in the church. Og han likte ikke alt overgrepene og sånn I kirken. He liked the 95 theses. Han likte de 95 tesene. But he didn't really came out in favor for Luther. Men han likte ikke virkelig Luther. Because he feared his reputation. Fordi han fryktet sitt rykte. Right, he always said like, don't tell anyone that I kind of favor for Luther. Så han sa liksom, ikke fortell noen at jeg har sympati for Luther. He remained neutral. Han forble nøytral. But as Luther developed his idea of the bound will, that there's no free will, men I det Luther utviklet denne ideen om at vi ikke har en fri vilje, Erasmus decided I need to speak up. Så var det at Erasmus bestemte seg for at jeg må tale imot det her. As a humanist, he of course believed in the positive in humanity. He believed in the free will. Som en humanist så trodde han selvfølgelig på det positive I menneskeheten, en fri vilje. And so in 1524, he wrote a book of the free will. Så I 1524 så skrev han en bok om den frie viljen. The title told the mission. Og titlen fortalte hva den handlet om. He wanted to show that humans have a free will. Han ønsket å vise at mennesker har en fri vilje. So one year later, så ett år senere, Luther gave his answer. Så skrev Luther tilbake. He wrote a book. Og han skrev en bok. Called. Som het. The bound will. Den bundne viljen. So it was pretty clear, like there's a tension. Så det var ganske tydelig at det var en konfrontasjon der. And Luther was really angry with Erasmus. Og Luther var virkelig sint på Erasmus. He even said, "You are not a Christian." Han sa til og med, "Du ikke en kristen." Because you still believe in the free will. For du tror fremdeles på den frie vilje. By the way, Luther could sometimes be very polemic. Og noen ganger så kunne Luther være veldig bestemt på det han mente. You know, in German, sometimes the Christians, even the Adventists, think like Luther was this bold reformer. Noen ganger, ja, I tysk adventisme og sånn, så tenker vi på Luther som den herre modig reformator. They call it Luther German, like his very harsh words. Og så kaller de det Luther tysk, og det betyr at det veldig harde ord. Did you know that Ellen White actually criticized him for that? Vet du at faktisk Ellen White kritiserte han for akkurat det der? She said if he and the other reformers would have been more kind and friendly, there would have been much more good being done. Hun sa at hvis han og de andre reformatorene hadde vært mer vennlige, så ville det blitt mer godt gjort. But anyway, men allikevel, shortly after the Diet of Worms, there is this big debate, free will or bound will. Like etter riksdagen I Worms, så hadde vi denne store debatten om en bundet vilje eller en fri vilje. Okay, let's have a vote. La oss stemme her. You need to decide, Erasmus or Luther. Bestem for Erasmus eller Luther. You have just one vote.
Det har bare en stemme. Who believes Erasmus is right? Hvem tror at Erasmus har rett? Okay. Who believes Luther is right? Hvem tror at Luther har rett? Who thinks I'm confused? Hvem tror at jeg forvirret? Okay, let's find out shortly what did Erasmus say. Så la oss finne ut av hva Erasmus sa. Erasmus said, Erasmus sa, it is true, God knows the future. Det sant, Gud kjenner fremtiden. But he does not predestinate people. Men han bestemmer ikke, forutbestemmer ikke mennesker. He does not program people. Han programmerer ikke mennesker. Although he knows what is coming, he does not interfere. Selv om han vet hva som skal komme, så bryter han liksom ikke inn. And then he said, because if we don't have a free will, then God could not give us commandments. That would be in vain. Og så sa han, hvis vi ikke hadde en fri vilje, så kunne ikke Gud gi oss bud, fordi at det ville være utnytte. By the way, Ellen White has something to say in Steps to Christ. Og så at Ellen White har noe som hun sier i Veien til Kristus. On page 47. På side 47 i den engelske utgaven. She says, what you need to understand is the true force of the will. Det du behöver att förstå är viljens sanna kraft. This is a governing power in the nature of man, the power of decision or of choice. Det är den härskande kraft I den mänskliga natur, kraften till att ta beslutningar eller till att välja. Everything depends on the right action of the will, the power of choice God has given to men, it is theirs to exercise. Allt avhänger av viljens rätte bruk. Den kraften I valget som Gud har gitt til menneskene det deres plikt å utvirke. Okay, let's vote again. Who thinks like Erasmus is right? La oss stemme igjen. Hvem tror at Erasmus hadde rett? You think that is right? Yes or no? Tror du at Erasmus hadde rett? Ja eller nei? Okay. Okay. Let's find out what Luther said. La oss finne ut hva Luther sa. In his book on the bondage of the will, I hans bok som heter Den bundne vilje, he said without God we could never do any good choice. Så sier han at uten Gud så kunne vi aldri fatte et godt valg. Because as sinner we are bound by Satan. For som syndere så vi bundet av Satan. And as sinner we are not as strong as Satan. Og som syndere så vi ikke så sterk som Satan. Therefore our will is bound. Derfor viljen vår bundet. No one can come to God by his own choice. Ingen kan komme til Gud ved sitt eget valg. As we have seen also with Adam and Eve, remember that? Slik som vi også har sett med Adam og Eva, husker dere det? Now listen to Ellen White in the same book, Steps to Christ. Så hør hva Ellen White sier I Veien til Kristus, samme bok. 30 pages before. Det cirka 30 sider tidligere. Page 18. Vers, side 18. It is impossible for us of ourselves to escape from the pit of sin in which we are sunken. Det umulig for oss selv å komme oss ut av den avgrunn som vi sunket ned I. Our hearts are evil and we cannot change them. Hjertene våre onde og vi kan ikke forandre dem. Now listen here. Education. Og så lytt til dette her. Culture. Utdannelse, kultur. The exercise of the will. Bruken av viljen. Human effort. Menneskelige anstrengelser. All have their proper sphere, but here they are powerless. Alle har sin riktige plass, men her så de kraftløse. So was Luther right? Så hadde Luther rett. So how can Erasmus be right and Luther right, and still they are in contrast? Så hvordan kunne Luther ha rett og Erasmus ha rett, og likevel så de ikke enige? When you, as an Adventist, you read Erasmus and you say, yes, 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 yes. Når du leser Erasmus som en adventist, så tenker du, ja, ja, ja. And then you read Luther and you say, as an Adventist, yes, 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 yes. Og så leser du Luther som adventist, og så tenker du, ja, ja, ja. What's going on here? Hva det som skjer her? Maybe you've never thought about this. Kanskje dere aldri tenkt på det. But you should think about this. Men dere skulle begynne å tenke på det. We need to investigate the true nature of the free will. Vi trenger å undersøke naturen av den frie vilje. One thing is sure. En ting helt sikkert. Where is freedom? Hvor det frihet? Where the spirit of the Lord is. Hvor det frihet? Det der hvor Herrens ånd But here's a problem. Men her har vi et problem. A sinner. Som synder. That is without God. Det vil si uten Gud. Has not the Holy Spirit in his heart and mind. Så har vi ikke den hellige ånd I vårt hjerte og sinn. So there can be no freedom in his mind. Så da kan det ikke være noe frihet I sinnet.
Now let me ask you a question. La meg stille deg et spørsmål. Did God created beings as free moral agents with a free will, yes or no? Skapte Gud menneskene som frie moralske vesener med en fri vilje, ja eller nei? Yes or no? Yes. Ja. We believe that the free will, that freedom is the soil on which the plant called love can actually grow. Vi tror jo at den frie viljen som underlaget hvor den hvor sann kjærlighet kan vokse. But then I have a question for you. Men så har jeg et spørsmål til dere. If God gives us freedom of choice. Hvis Gud gir oss frihet til å velge. Why does he destroy sinners anyway? Hvorfor ødelegger han da syndere likevel? You know, in evangelism, når det I evangelisme, we tell the people, God gives you freedom, you can choose whatever you want. Så sier vi at Gud gir deg frihet, du kan velge hva du vil. And then 3 weeks later, og så 3 uker senere, we tell them, så forteller vi dem, if you choose wrong, he will punish you. At hvis du velger galt, så kommer Gud til å straffe deg. And it does not even make any dissonance in our mind, because we don't think. Og så tenker vi ikke noe mer over det, for vi tenker jo ikke så mye. Now, let's think about that. La oss tenke på det her. One thing for sure, neither Erasmus nor Luther were fully right. Det var verken Luther eller Erasmus som hadde helt rett. Simply they were, because they were blinded by a certain concept. Fordi de var forblindet ved et visst konsept. They were blinded. De var forblindet. By an idea. Av en idé. That actually is an error. Som faktisk en feil. But still, sometimes even in our minds subconsciously, is the foundation of how we think. Men som også noen ganger I våre sinn og grunnlaget for hvordan vi tenker. Both believed. Begge trodde that there's a life with God and a life without God. At det et liv med Gud og et liv uten Gud. And sometimes even we say this, there's a life with God and there's a life without God. Og noen ganger så sier vi det samme, det et liv med Gud og det et liv uten Gud. And so Erasmus said, now because there are two options, a life with God and a life without God, therefore humans can choose. Og så det Erasmus sa, fordi det to valg, livet med Gud eller livet uten Gud, så har menneskene et valg og de kan velge. But Luther said, oh, wait, if people that live without God will be punished, then it would be unfair for God to have them make a choice and then punish them because of their, then, you know, there's no free choice. Og så var det at Luther sa, hvis det sånn her at Gud sier noe menneskene ikke skal gjøre, så gjør de det, og så straffer han dem, da har de jo egentlig ikke noe fritt valg. But there's a problem. Så var det et problem her. With the entire concept. Et problem med konseptet. Let's go to John 1. La oss gå til Johannes 1. John chapter 1. Johannes kapittel 1. Verse 1. Vers 1. In the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. I begynnelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Jump to verse 4. Og så la oss gå ned til vers 4. In him was what? I han var? Life. Liv. In him was life. I ham var liv. John emphasizes that point further in 1 John chapter 5. Og så at Johannes understreker dette I 1. Johannes kapittel 5. Verse 12. 1. Johannes 5, 12. He who has the son has life. Den som har sønnen har livet. He who does not have the son of God does not have life. Den som ikke har Guds sønn, har ikke livet. Now you see, så her kan dere se, Luther and Erasmus both believed in an unconditional immortality of the human soul. At både Luther og Melanchthon trodde på en ubetinget, udødelig sjel. Luther and Erasmus. Hva sa jeg? he also believed that, yes. Luther og Erasmus mente jeg. Both believed that it is a given that you live anyway. Begge trodde at det gitt at du kommer uansett til å leve. And the two options are living with God or living without God, in hell maybe or wherever. Så valget egentlig å leve med Gud, eller allikevel å leve et eller annet sted I helvete, eller hvor det måtte være. But the Bible teaches us that there's only life
on one side. Men Bibelen fortæller os, at det bare liv på den ene siden. Now here's an interesting thing. Så her en interessant tanke. Did you notice that God is very kind and gentle? Visste dere at Gud veldig snill og vennlig? He has very good manners. Han har gode manerer. When he wants to do something in our life, he always asks for permission. Når han ønsker å gjøre noe I våre liv, så spør han alltid om lov. When he knocks at our heart door, når han banker på hjertedøren vår, says, I knock at the door, stand in, you know, open the door for me. Og han sier, jeg banker på døren, åpne opp døren for meg. He never uses force. Så bruker han aldri kraft eller vold. He always asks for permission. Han spør alltid om lov. In everything he does. I alt han gjør. But there was one thing he did. Men så det en ting som han gjorde. Where he could not ask for permission. Hvor han ikke kunne spørre om tillatelse. When he created us. Det var når han skapte oss. Because how do you ask permission for someone to be created? Hvordan kunne han spørre noen om tillatelse til å skape dem? There's only one way you need to go ahead anyway. Du må bare gå I gang allikevel. And then you ask permission afterwards. Og så spør du om lov etterpå. You ask that being whether it once exists or not. Du spør det her vesenet om det vil eksistere eller ikke. So the true, real choice. Så det sanne, virkelige valget life or no life. Liv eller ikke liv. And that is pretty clear in Deuteronomy. Og det finner vi ganske klart I 5. Mosebok. Deuteronomy 30. 5. Mosebok 30. Reading verse 15. Og vi leser der vers 15. 15. Is that true? Yeah, it's true. Deuteronomy 30 verse 15. 5. Mosebok 30 vers 15. Listen what Moses under inspiration of the Holy Spirit tells the people. Hør hva Moses sier her inspirert av den hellige ånd. See, I have set before you today life and good, death and evil. Se, I dag har jeg satt foran deg liv og det gode, døden og det onde. In other words, så med andre ord, there's only one choice we can make as humans. Do we want to live or do we not want to live? Det bare ett valg som vi kan gjøre som mennesker. Vil jeg leve eller vil jeg ikke leve? That is the true freedom we have. Det den sanne frihet vi har. And God tells us, og Gud forteller oss, that if we want to live, there's a condition. At hvis vi vil leve, så en betingelse. We need to be connected to the life giver. Vi trenger å være forbundet med livgiveren. Now often in our personal conversation, mange ganger når vi samtaler med hverandre, we seem to say that a person can choose whether it wants to live with God or wants to live without God. Så det som om vi spør mennesker om de ønsker å leve med Gud eller uten Gud. And to a certain extent, you know, in a limited way that is applicable, even Ellen White says it's okay. Og til en viss grad så det okay å stille det spørsmålet, for til og med Ellen White bruker den frasen, så det okay. But if you think it's through, men hvis du virkelig tenker det til det ytterste konsekvens, ultimately, helt ytterste konsekvens, it's wrong. Så det galt. There is no life in sin. Det ikke noe liv I synd. That very concept does not exist. Det konceptet eksisterer ikke. God cannot offer us live with me or live without me. Gud kan ikke tilby oss det valget lev med meg eller lev uten meg. Because the option living without him does not even exist. He cannot offer it us. For det faktisk ikke noe valg å kunne leve uten han. So maybe sometimes we're giving a wrong impression to people when we say, you know, God basically gives you the freedom of choice. You can live as you want. No. Så kanskje litt feil å si til mennesket, Gud gir deg fri vilje, du kan leve akkurat som du vil. Even if you would want to give that opinion to this choice, he cannot, because he can only he can give life. Selv om du ville ønske å gi mennesker den muligheten, så kan du egentlig ikke det, for det bare Gud som kan gi liv. So, in other words, med andre ord, the true freedom of choice that a person has, den sanne valgfrihet som et menneske har, is based on the understanding that God created me and he sustains my life. Basert på den tanken at Gud skapte meg og han den som opprettholder livet mitt. Question: who was the first to be present when God created the world? Spørsmål: hvem den første som nærværende når Gud skapte jorden? Who was the first on the scene? Hvem den første på scenen der?
The Spirit. Det var ånden. Where the Spirit is? Hvor ånden there is. Der freedom. Frihet. Listen to Psalm. Hør hva det står I Salmenes bok. Psalm 104. Salmene 104. Verse 30. 13. Psalm 104 verse 30. Salmene 104 13. The Bible says. Der sier Bibelen. You sent forth your Spirit. 104 verse 30. Maybe it's one verse off because of the English. Du sender din ånd og de, du sender ut din ånd. They are what? Og de blir hva? Created. Skapt. So the Bible clearly says whenever the Holy Spirit is present, there is creative power. Så det som Bibelen sier her, at hver eneste gang den hellige ånd til stede, så det skapendes kraft til stede. Creative power brings life. Skapende kraft bringer liv. But the Bible also says wherever the Spirit is, there is freedom. Men så sier Bibelen også at hvor ånden der det frihet. So the entire concept of freedom is bound up with the creation power of God, the creative power of God. Så hele det konseptet om fri vilje bundet opp med konseptet om Guds kraft. Now, in Revelation 4 verse 11. Så I Åpenbaringen 4:11. And maybe you're now starting to see the connection. Så kan det være at du begynner å se sammenhengen. In Revelation chapter 4 verse 11. I Åpenbaringen 4:11. The Bible says. Så sier Bibelen. In heaven. There's a song, this time not in Norwegian. Oh, no, no, anyway. You are worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for you created all things, and by your will they exist and were created. Så det en sang som blir sunget her. Du verdig, Herre, til å få prisen og æren og makten, for du har skapt alle ting, og ved din vilje består alle ting, og ved din vilje ble de skapt. Now, why does God receive glory alone? Hvorfor Gud den eneste som kan få ære? Why? Hvorfor? Because of his creative power. På grunn av hans skapende kraft. But that creative power in of itself is the source of freedom. Og denne skapende kraft I seg selv kilden til frihet. You know, in other words, because God is the only one that can give life, Med andre ord, fordi Gud den eneste som kan gi liv. He's the only one that can be glorified for that. Så han den eneste som kan få ære av det. But Satan. Men Satan. He hinted that there might be another source for life. Han kom et hint, han sa, kanskje det en annen kilde til liv. He suggested first to the angels and then to Adam and Eve, to Eve that actually they could live even without God. Han foreslo til englene og så til Adam og Eva at kanskje kunne de leve uten Gud. He famously preached the first sermon on the immortality, the unconditional immortality. Og vi vet at han prekte den første tale om sjelens udødelighet. In Genesis chapter 3 verse 4. I første Mosebok 3:4. You will not surely die. Han sa du skal visst ikke dø. What happened next to Adam and Eve? Hva var det neste som skjedde med Adam og Eva? When they accepted that teaching. Når de tok imot den læresetningen. They were slaves. De ble slaver. They lost their freedom. De mistet sin frihet. The very moment they accepted this false idea about another source of life. I det øyeblikket de aksepterte denne falske ideen om en annen livskilde. They lost their freedom. Så mistet de sin frihet. They had the choice, of course. De hadde valget selvfølgelig. Before. De hadde valget før. To choose between life and. Til å velge mellom liv. Between life and. Liv. Death, because God put them in the garden. Liv og død fordi Gud satte dem I hagen. And said to them, I made you. Og så sa han, jeg skapte til dere. I love you. Jeg skapte dere, jeg elsker dere. I do everything for you. Jeg vil gjøre alt jeg kan for dere. Every fruit and every color and every size. Hver eneste frukt, hver eneste farge, hver eneste form. And I want to bless you, and I want to encourage you, and I want to be with you. Og jeg ønsker å velsigne dere, oppmuntre dere, og være sammen med dere. But in case you do not want to exist, that would be the option. Men hvis dere ikke ønsker å eksistere, så det et valg dere kan velge. And Satan. Og så var det at Satan. Brought them into this bondage. Fikk dem inn I dette fangenskapet. So in other words. Så med andre ord.
Erasmus was not right. Hadde ikke rett. Because after they sinned, for etter at de syndet, there was no free will to come back to God. Så var det ingen fri vilje til å komme tilbake til Gud. Their mind was bound. Deres sinn var bundet. Erasmus was a humanist. He believed in something good in the human heart. Erasmus var en humanist, så han trodde på noe godt i det menneskelige hjertet. But in the heart of an unrenewed sinner, there's nothing good. Men i hjertet til en synder så er det intet godt. And so Luther was right to say the without God, the will is bound. Så Luther hadde faktisk rett når han sa at uten Gud så er viljen bundet. But the story doesn't end there. Men så er det at historien ikke ender der. In Genesis 3, i første Mosebok 3, verse 15, vers 15, God says, I will do something. Så er det at Gud sier, jeg vil gjøre noe. I will step in. Jeg vil komme inn i bildet. Voluntarily. Frivillig. And I will take that position of non-existence. Og jeg vil ta den posisjonen av å ikke eksistere. Humanity decided to not exist. Menneskeheten bestemte seg for ikke å eksistere. To be cut off from life. Å bli avskåret fra livet. I will take their position. Og jeg vil ta deres posisjon. Because I could by my own life in myself get me back to life. For jeg kan med livet som i meg selv komme tilbake til livet. And so humanity could have a second chance. Slik at menneskeheten kan ha en ny sjanse. So when Jesus promised to die for them, så når Jesus lovte å dø for dem, he gave them a second probation. Så ga han dem en ny nådeperiode. He gave them another chance to choose. Han ga dem en ny mulighet til å velge. And as a sign of their second chance, og som et tegn på deres nye sjanse, they got a limited amount of life. Så fikk de en begrenset livslengde. Remember, freedom and life are inseparably connected. Husk at frihet og liv kan man ikke ta fra hverandre. Where the spirit is, there's life. Where the spirit is, there's freedom. Hvor ånden der det liv. Hvor ånden der det frihet. And although they were sinners, they were given a limited amount of time. Og selv om de var syndere, så ble de gitt denne begrensede tiden av liv. Because now they again had at least a limited choice. For nå hadde de i hvert fall et begrenset valg. Life or death. Liv eller død. Pointed out in John 3:16. Det kan vi lese i Johannes 3:16. Everlasting life. Evig liv. Or perish. Eller gå fortapt. That is the one decision humans can make. Det det ene valget mennesket kan ta. Now, therefore, the wife of Adam was called the mother of the living. Derfor ble Adams kone kalt de levendes mor. Now, in we find this idea of the spirit and the bondage and freedom several times in the Bible. Vi finner den her ideen om ånden og frihet og bundethet mange ganger i Bibelen. In John, in Genesis 6. I første Mosebok kapittel 6. Genesis chapter 6. Første Mosebok kapittel 6. Verse 3. Vers 3. You know that story, right? Dere kjenner denne historien, ikke sant? The Bible says. Bibelen sier. And the Lord said, my spirit shall not strive with man forever. 6 verse 3. Okay, Herren sa, min ånd skal ikke strides med mennesket for evig. What was the Holy Spirit trying to arouse the people to? Hva var det den hellige ånd strevet med menneskene for? He was arousing them to the fact that their time was limited. Han strevet med deres hjerte for å hjelpe dem å forstå at deres tid var begrenset. They could not always live in sin. De kunne ikke alltid leve i synd. Because actually there is no life in sin. For det faktisk egentlig ikke noe liv i synd. But God graciously gave them a second chance. Men Gud var nådig og ga dem en annen sjanse. He prolonged supernaturally their life. Overnaturlig så holdt han deres liv oppe. For a simple reason that they can make another choice for life. For at de kunne få mulighet til å ta en ny valg for å velge livet. But they kind of rejected the Holy Spirit. Men så var det at de fornektet den hellige ånd. Now see how they are called in 1 Peter. Og la oss se hva som blir sagt om det i 1. Peters brev. 1 Peter 3. 1. Peter 3.
First Peter chapter 3. 1. Peter 3. Verse 18 and 19. Vers 18 og 19. For Christ also suffered once for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but made alive by the Spirit. For også Kristus led en gang for synder, den rettferdige for urettferdige, for at han skulle føre oss fram til Gud, han som led døden I kjød, men ble gjort levende I ånden. By whom, that is the Spirit, I den som ånden, also he, that is Christ, gikk han som Kristus, went and preached to the spirits in prison, også bort og forkynte for åndene som var I forvaring eller fengsel, who formerly were disobedient when once the divine long suffering waited in the days of Noah where the ark was being prepared in which the few that is 8 souls were saved through water. De som tidligere var ulydige den gang da Guds tålmodighet ventet I Noas dager mens arken ble bygd. How does the Bible call these people that were disobedient? Hva kaller Bibelen de her menneskene som var ulydige? They were bound. Bundet. They were in the prison. De var I fengsel I forvaring. But God gave them another chance. Men Gud ga dem en ny sjanse. He prolonged their life for a little bit. Han forlenget livet litt grann. And the Holy Spirit invited them to be free. Og den hellige ånd inviterte dem til å være fri. They could make that one choice, life or death. De kunne treffe dette ene valget mellom liv og død. But since they believed that they could live in sin, Men siden de trodde at de kunne fortsette å leve I synd, they all died. Så døde de alle sammen. When Jesus came on the scene, Når Jesus kom på scenen, in Luke chapter 4, I Lukas kapittel 4, verse 18, vers 18, he said something interesting. Så sier han noe interessant. He described his work. Der beskriver han sitt arbeid. With touching words penned by the prophet Isaiah. Med rørende ord fra profeten Jesaja. Luke chapter 4. Lukas kapittel 4. Reading verse 18. Og vi leser vers 18. The Spirit of the Lord is upon me. Herrens ånd over meg. Where the Spirit of the Lord is, there's what? Hvor Herrens ånd der Freedom. Frihet. And what is his work? Og hva hans Because he arbeid? Has anointed me to preach the gospel to the poor. For han har salvet meg til å forkynne evangeliet for de fattige. He has sent me to heal the brokenhearted. Han har sendt meg for å helbrede dem som har et sønderknust hjerte. To proclaim what? Og for å rope ut hva? Liberty to the captives. Frihet for fangene. And recovery of sight to the blind. Og for at blinde skal få syn igjen. To set at liberty those who are oppressed. For å sette undertrykte I frihet. In other words, when Jesus was around. Med andre ord, når Jesus gikk på jorden. Anointed by the Holy Spirit. Så var han salvet med den hellige ånd. He didn't say. Det står ikke. God gave you a choice to choose between a bunch of things. At Gud gir deg valg til å velge mellom masse forskjellige ting. And I think I'm the best option. Og jeg tror jeg det beste valget av alle disse valgene. Check out everything else and if you don't think it's good, you can come to me. Prøv alt det andre og hvis ikke du finner ut at det passer deg, så kom til meg. I have better ratings than Confucius and Plato. Jeg har en bedre deal enn Confucius og Platon. No. Nei. He says, you are not even free to choose and the only thing you can do is you can choose me. Han sier, dere har ikke engang mulighet til å velge det eneste dere kan egentlig velge meg. You have a bound will. Du har en bundet vilje. But I can make you free. Men jeg kan sette dere fri. So in other words. Så med andre ord. Erasmus was wrong. Erasmus hadde feil. And Luther was wrong. Og Luther hadde feil. Erasmus was right. Erasmus hadde rett. And Luther was right. Og Luther hadde rett. Erasmus was right. Erasmus was wrong. Erasmus hadde feil. In believing that free will is something every human has by nature. Ved at han trodde at mennesket har en fri vilje av naturen I seg selv. Because we have free will only because that God is giving us a second chance. For vi har fri vilje bare fordi Gud har gitt oss denne her andre muligheten. But he was right that we can choose. Men han hadde rett I at vi kan velge. Luther was right in saying that the unrenewed heart is bound. It cannot by itself decide. Luther hadde rett I det han sa at hjertet som ikke overlatt til Gud, det bundet og kan ikke velge seg selv. But he was wrong in concluding that God predestinates. Men han hadde feil I det han trodde at Gud forutbestemte oss.
Let me read the statement of Ellen White once again that I read before. La meg lese Ellen White-sitatet som jeg har lest en gang tidligere. I left out a few sentences that I will not give. Det var noen få setninger som vi ikke fikk med oss. Once again. Igjen. What you need to understand is the true force of the will. Det du trenger å forstå er viljens sanne kraft. This is a governing power in the nature of man. Det er den herskende kraften I menneskets natur. The power of decision or of choice. Kraften til å treffe valg og beslutninger. Everything depends on the right action of the will. Alt avhenger av viljens rette bruk. The power of choice God has given to man, it is theirs to exercise. Kraften til å velge har Gud gitt til mennesker, men de må utøve den. Now listen. Og så lytt til det her. You cannot change your heart. Du kan ikke forandre hjertet ditt. My brackets, not even by your will. Og I mine parenteser, ikke engang med viljen din. You cannot yourself give to God its affections. Du kan ikke av deg selv gi til Gud dine varme følelser. My brackets. I mine parenteser. Not even by your will. Ikke engang med viljen din. But. Men. You can choose to serve him. Du kan velge å tjene ham. You can give him your will. Du kan gi ham din vilje. You have that one choice to give him your bound will. Du har det her ene valget å gi ham din bundne vilje. Thus, he will then work in you. Han vil da virke I deg. To will and to do according to his good pleasure. Til å ville og gjøre etter hans gode vilje. Now let me break this down very practically. La meg ta det her ned på et veldig praktisk nivå. Have you ever thought like I know I should go there but I don't even want to? Har du noen gang tenkt sånn at jeg vet jeg burde gå dit, men jeg har ikke egentlig lyst til det? I don't feel like I want to read the Bible. Jeg føler ikke at jeg har lyst til å lese I Bibelen. I always heard of the free will but my will always goes in another direction. I want something else. Jeg har hørt om den her frie viljen, men det som viljen min bare vandrer bort og vil noe annet. People think they may not actually be good enough because their will is not wanting what God wants. Og så at folk føler kanskje ikke jeg bra nok, for det liksom som om viljen min ikke vil det som Gud vil. My friend. Kjære venner. Your will is bound as long as your heart is in sin. Din vilje bundet så lenge du lever I synd. You cannot choose to love the Bible. Du kan ikke velge å elske Bibelen. You cannot even choose to love God. Du kan ikke engang velge å elske Gud. But you can do one thing. Men du kan gjøre en ting. You can choose to give him your will. Du kan velge å gi han din vilje. That maybe without any emotions coming up. Uten at det kommer noen sånne boblende følelser opp. But it's a will, it's a power that God has given us. Men det en makt som Gud har gitt oss. And then he can change your will, he can make your will free. Og så det at han kan frigjøre din vilje. And I think that's something we are not often talking about, but it's very practical in our personal life. Jeg tror kanskje det noe vi ikke snakker mye om, men det veldig praktisk I våre dagligliv. You know, there's a famous statement by Ellen White. Vet dere, det et veldig kjent sitat av Ellen White. That sums up this idea. Som summerer opp den ideen. Before I say this. Og før jeg sier dette. You know, in the Bible it always says, circumcise your heart, circumcise your heart. Så vet dere at det står I Bibelen, omskjær hjertene deres, omskjær hjertene deres. But then in Deuteronomy 30 it says that God says, I will circumcise your heart. Men så det står I 5. Mosebok at jeg vil omskjære hjertene deres. Ellen White statements goes like this. Ellen White sitatet går slik. Lord. Herre. Take my heart. Ta mitt hjerte. For I cannot give it to you. For jeg kan ikke gi det til deg. Did you catch that? Har dere Fikk dere med dere det? Lord, take my heart. Herre, ta hjertet mitt. For I cannot give it to you. For jeg kan ikke gi det til deg. My will is bound. Min vilje bundet. And from my own will I would never choose to serve you. Og ved min egen vilje så kunne jeg aldri komme til å ville tjene deg. But you can take the heart. Men du kan ta hjertet. I can open the door. Jeg kan åpne døren. I can make that one decision, life or death. Jeg kan treffe den ene beslutningen om liv og død. I want to live. I want to live. Og jeg vil leve. And you can do everything else in me and through me. Og da kan du gjøre alt annet I meg og gjennom meg. The statement goes on to say. Og så fortsetter hun med sitatet og sier. Keep my heart pure. Bevar mitt hjerte rent. For I cannot keep it pure. For jeg kan ikke holde det rent. I think that's a very powerful statement. Jeg tror det et veldig mektig sitat. But there's something else I want to talk about. Men det noe annet som jeg også ønsker å snakke om. In Matthew 18.
I Matteus 18. The Bible says. Så sier Bibelen. Oh, we don't have the time to read all of this, but I think you know the story. Matthew 18, reading verse 22 and the following. Vi har ikke tid til å lese alt sammen. Jeg tror dere kjenner historien fra Matteus 18 og fra vers 22 og utover. There's a servant who has a huge amount of debt by his master. Det en tjener som har masse gjeld hos sin sjef. You know the story? Kjenner dere historien? And the master sets him free. Og Herren hans setter han fri. And he experiences the freedom of debt. Og han føler det her å bli fri fra gjeld. Now he doesn't need to go to the prison, he can be a free man. Nå behøver han ikke gå til fengselet, han kan være en fri mann. And now he sees another bound person. Og så er det han ser en annen som ser bundet ut. Will he extend that freedom that he receives also to someone else? Vil han gi den friheten som han har mottatt videre til andre? He bounds him. Nei, han binder han. And loses thereby the freedom himself. Og mister derved sin egen frihet. God does not only want us to receive freedom, he expects us also to grant freedom to others. Gud ønsker ikke bare at vi skal ta imot frihet, han ønsker også at vi skal gi frihet til andre. Even if they are as undeserving as we are. Selv om de fortjener like så lite som det vi gjør. But the sad story of the Reformation. Men det triste med reformasjonshistorien is that the same reformers who stood up for liberty of conscience er at de samme reformatorene som sto opp for samvittighetsfrihet were heroes to defend their own liberty. De som var helter for å forsvare sin egen frihet. But they could not bring themselves to grant liberty to others who thought others. De klarte ikke å gi frihet til andre som tenkte annerledes. When Zwingli disagreed with Luther, når Zwingli ikke var enig med Luther, Luther did not even shake his hand. Så ville ikke Luther engang hilse på han. You know the amazing story. Husker dere historien? How he took in the disputation, he took out a knife. Hvordan han I diskusjonens hete tok frem en kniv. And he said, like he took in his desk, he carved in est. Og I pulten sin så skjærte han est, ut. Est, like that's Latin for is, like, okay, that, anyway, forget about that. Okay. I explain later, it doesn't, it's not important. Okay. But the point is, Zwingli himself, men poenget var at Zwingli, when he discovered that people want to be baptized by immersion. Når han opplevde at noen mennesker ønsket voksendåp. He baptized them by immersion. Så voksendøpte han dem. He drowned them. Han drukna dem. They died. De døde. Because they believed different than him. Fordi de trodde annerledes enn han gjorde. When Calvin in Geneva met a person who didn't believe in the Trinity. Når Calvin I Genève møtte en person som ikke trodde på treenigheten. He served as an expert to the court who then decided that man needs to be burned. Så var han som en expert I rättssalen och I rättssalen så bestämde de att den man skulle dömas till döden. The Anglican Church said to those who wanted to get more reforms, away with you. Och den anglikanska kyrkan sa till de som önskade att föra reformationen vidare, gå veck. They persecuted what they called the Puritans. De förföljde det som vi kallar puritanerna. Because the Puritans wanted the pure faith. För puritanerna önskade den rena sanningen. And so the Anglicans persecuted them. Så anglikanerna förföljde dem. And the Puritans found their way to America. Och puritanerna fann deras väg till Amerika. The land of the free. Frihetens land. And on their free land. Och när de kom till deras frihetens land, så byggde de sina landsbyer, build churches, byggde sina kyrkor. And when one of them started to think others, och när en av dem började att tänka annorledes, they kicked him out. Så sparkade de han ut. Everyone wanted to have freedom, but nobody wanted to give freedom. Alla önskade att ha frihet, men de önskade inte att ge frihet. And so in 1631, one man called Roger Williams arrived in America. Och I 1631 så var det att Roger Williams han kom till Amerika. And he had some ideas that they didn't like at these Puritan villages. Och han hade någon idéer som de inte likte där I puritanerlandsbyne. And they were nice enough not to burn him. Och de var snille nog till inte att bränna han. They just drove him into the wild. De bare drev han ut I ødemarken. And he would have been starved and died in the winter in the forests. Og han ville dødd av sult der ute I ødemarken om vinteren. If not the Indians would have taken him and like you know
made him survive. Hvis ikke det hadde vært for indianerne som hjalp han til å overleve. And so Roger Williams reflected on this, and he later built the first little colony based on true liberty of conscience. Så Roger Williams, han tenkte over det her og etablerte til slutt den første koloni hvor det var full samvittighetsfrihet. Where there is no coercion, no state power behind any religious regulation. Hvor det ikke var noe kirke og statsmakt bak religionen. People thought he's crazy. Og mennesker tenkte han gal. But in fact these principles grew and grew and grew. Men dette prinsippet vokste og vokste og vokste. Until many years later the United States were based on that very foundation. Inntil mange år senere så ble USA basert nettopp på dette prinsippet. I don't have the time to read to you all the statements from the founding fathers. It's very fascinating. Jeg har ikke tid til å lese alle sitatene fra de som grunnla Amerika, men det veldig fascinerende. The founding fathers of the United States were very clear. De som grunnla statene var veldig klare. We are not a Christian nation. De sa vi ikke en kristen nasjon. We are a nation of Christians. Vi nasjonen til de kristne. Huge difference. Det en stor forskjell. We are a nation and most of us are Christians, but we are not a Christian nation. Vi en nasjon og de fleste oss kristne, men vi ikke en kristen nasjon. They rejected all coercion. De var imot alt tvang. And this nation has been blessed like no nation before and after. Og denne nasjonen har blitt mer velsignet enn noen nasjon før eller etter i tiden. It seems to me that this nation comes closest to God's ideal, like at least in its history. Og det virker som om denne nasjonen, what God wanted to see. Og det virker som denne nasjonen i hvert fall i fortiden kom nærmest til det som Gud ønsket å se. But you know what? Men vet dere hva? Revelation 13. Åpenbaringen 13. Tells us an interesting story. Forteller oss en interessant historie. Revelation 13. Åpenbaringen 13. Verse 11 and 12. Vers 11 og 12. That nation, the United States. Denne nasjonen, de forente stater. Which basically comes upon the scene because of the persecutions of the Reformation time. Som liksom kommer opp på scenen på grunn av forfølgelsen på reformasjonstiden. Which basically perfects the idea of freedom that Luther and Zwingli very imperfect just articulated. Som hovedsakelig på en måte fullkomngjorde den her ideen som Luther og andre hadde startet. This nation would make a change. Denne nasjonen ville forandre seg. We read in chapter 13 verses 11 and 12. Vi leser i 13, 11 og 12. Then I saw another beast coming out of the earth and he had two horns like a lamb and spoke like a dragon. Deretter så jeg et annet dyr som kom opp av jorden, og han hadde to horn som et lam og talte som en drage. We don't have the time to go into all the details of prophetic interpretation. Vi har ikke tid til å gå inn i alle symbolene her og fortolke det. I just leave it with this. This is United States of America. Jeg bare sier at det her USA. If any question come afterwards to me or ask Daniel or Kenneth, they all are experts that will tell you everything about it. Hvis dere har noen spørsmål etterpå om det, så kan dere gå til Daniel eller Kenneth, som alle eksperter i det. But the idea is this. Men ideen det her. Have you ever seen a lamb? Har du noen gang sett et lam? So a young lamb. Et ungt lam. Very cute. Veldig søtt. Imagine you're just wandering around. Forestill deg at du går omkring. And you see this little herd of sheep. Og så ser du denne her lille fåreflokken. And this little lamb comes up. Og så kommer det lille lammet opp. Looks with his cute eyes. Med søte øyne. And you kind of touch it. Og så klapper du det litt. And it kind of, you know, waves the head. Og så står det der og vrikker litt på seg og ser søt ut. And then it opens its sweet mouth. Og så åpner det sin søte lille munn. To say. For å si. That's in the Bible, right? Det står i Bibelen, ikke sant? You would think something is strange. Da ville dere tro at det var noe som var merkelig. In short, the Bible uses this symbol to show how this innocent nation where church and state are separated. Helt klart så bruker Bibelen den her illustrasjonen for å vise oss at denne nasjonen som var så fin hvor kirke og stat var fordelt. Based on the constitution.
Og det var grunnlagt også I grunnloven. Would turn into a persecuting power. Denne nasjonen ville bli en forfølgende makt. Verse 12. Vers 12. And he exercises all the authority of the first beast in his presence and causes the earth and those who dwell in it to worship the first beast whose deadly wound was healed. Og I det første dyrs nærvær utøver han all den makt det første dyret hadde, og han får jorden og de som bor på den til å tilbe det første dyret, han som fikk det dødelige såret sitt lekt. Verse 15. He was granted power to give breath to the image of the beast, that the image of the beast should both speak and cause as many as would not worship the image of the beast to be killed. Vers 15. Og det blir tatt makt til å gi ånde til dyrets bilde, slik at dyrets bilde skulle snakke, og gjøre det slik at alle som ikke ville tilbe dyrets bilde, ville bli drept. And that no one may buy or sell except one who has a mark or the name of the beast or the number of his name. Og så ned I vers 17, og han gjør slik at ingen kan kjøpe eller selge uten den som har merke eller dyrets navn eller tallet for hans navn. Without getting into all the details, one thing is clear. This nation will not obey the laws of freedom of conscience. Uten å gå I detaljer, så kan vi se at dette dyret vil ikke følge samvittighetsfrihetens lover. Once again, laws will be enacted to prohibit people to worship according to the dictates of their conscience. Igjen så vil det komme lover som vil krenke den friheten vi har til å tilbe Gud ifølge vår samvittighet. Is it not interesting? Det ikke interessant? With God there's freedom. At hos Gud det frihet. And in his love he even granted freedom to the sinners so they might have a chance. Og I sin kjærlighet så ga han til og med frihet til synderne slik at de kunne ha en mulighet. He prolonged their life to make that one decision to give their heart to Jesus. Han forlenget livet deres slik at de kunne ta det ene valget og gi sitt hjerte til Jesus. So God's freedom kind of spills over even to the sinner. Så Guds frihetstanke den flyter over selv til synderen. But you know the sinners they misinterpret God's grace. Men så det at synderen, de mistolker Guds nåde. They don't see that the life they are living is just probation, that it's not inherent in them. De ser ikke at det lille livet de har bare nådetid som gitt til dem. Even the Bible says that if the punishment is not speedily done, the sinners actually become hardened. Det står til og med I Bibelen at hvis dommen ikke skjer med det samme, så det som om synderne forherder sine hjerter. So sinners are hardened in their rejection of God. Så syndere blir forherdet I sin fornektelse av Gud. They are bound. De bundet. And now, interesting enough, their concept of slavery spills over to the other side. Og det interessant at deres konsept da av å være bundet, det går også ut over andre. Like God wants the sinner to be free. Akkurat som Gud ønsker synderen til å være fri. Satan wants the righteous to be bound. Så ønsker Satan at de rettferdige skal bli bundet. You know. Dere vet. That even Satan is not a king. At selv Satan ikke en konge. But that Satan is a slave. Men Satan en slave. The Bible says whoever, not which human, whoever commits sin is a slave. Bibelen sier at hver den, ikke bare hvert menneske, men hver den som gjør synd syndens trell. In God's kingdom, they are all kings. I Guds rike, så de alle konger. And God is the king of kings. Og Gud kongenes konge. In Satan's slave state, they are all slaves. I Satans slavestat, så alle slaver. And he is a slave of slave. Og han slavenes slave. And they even exist, at least the humans. Og I hvert fall menneskene I hans rike. Only to have that second choice. De eksisterer bare for at de kan ha det her andre valget. So God will bring in a worldwide or God is bringing in a worldwide message. Så det at Gud bringer et verdensvidt budskap på banen. To call people to true liberty. For å kalle mennesker til sann frihet. In Revelation 14. I Åpenbaringen 14. Verse 6, we see this everlasting gospel being preached to every nation. Vers 6, så hører vi at det et evig evangelium som blir forkynt for alle folkeslag. Saying in verse 7 with a loud voice. Og så står det der I vers 7 med høy røst. Fear God. Frykt Gud. And give. Og. Glory to him. Gi ham ære. For the hour of his judgment has come. For timen for hans dom kommet. God will not prolong life for eternity. Gud vil ikke forlenge livet for evighet. And worship him. Who did what? Og tilbe ham som create. Skapte. Because the glory of God belongs to him because he is the creator. For Guds ære tilhører ham fordi han skaperen.
And creation by its very nature brings freedom. Og skapelse i sin natur bringer frihet. When God makes us free from sin, we are called a new creature. Når Gud gjør oss fri fra synd, så blir vi kalt en ny skapning. If creation brings freedom, hvis skapelse bringer frihet, then the Sabbath, så det sånn at sabbaten, as a sign for creation, som et tegn på skapelse, is a sign for what? Et tegn på? It's a sign for freedom. Et tegn på frihet. Do you now see why Satan would attack the Sabbath? Kan dere nå se hvorfor Satan vil angripe sabbaten? In order to present his slave system of coercion. For det at han kan presentere sitt bundne system av tvang. This is why a Sunday law is basically the climax of everything. Det derfor en søndags lov klimakset I alt sammen. But God will have a people. Men Gud vil ha et folk. Then like Luther back then. Som lik Luther bak tilbake I tiden. Will stand and defend liberty. Vil stå opp og forsvare friheten. Because their own will has been liberated. Because they have given their will to God. Fordi deres egen vilje blitt frigjort for det de har gitt den til Gud. And we will stand in tribunals like Luther stood at the Diet of Worms. Og vi vil stå foran rettssaler slik som Luther gjorde I Worms. And maybe because of our testimonies, politicians like Christian III will be converted. Og det kan være at på grunn av vårt vitnesbyrd vil politikere, slik som Kristian den tredje, bli omvendt. When the Bible describes this last movement of a people of God standing for freedom and giving freedom even to others who don't think like they. Når Bibelen beskriver denne siste bevegelse som står for frihet og som selv gir frihet til de som ikke tenker som dem. The Bible sees in Revelation 18 verse 1 an angel. Så det at I 18:1 I åpenbaringen så ser vi en engel flying in the midst of heaven. Som flyr under det høyeste av himmelen. And by his glory the earth is enlightened. Og ved hans herlighet så blir jorden opplyst. Give glory to God. Gi Gud ære. When this is done. Når det har skjedd. And God will bring in all his people to the to heaven. Og Gud tar hele sitt folk tilbake til himmelen. You know who remains on this planet? Vet du hvem som blir igjen på jorden da? Satan. Satan. What will happen to all the sinners? Hva vil skje med alle de som har syndet? They are dead. De døde. And because they don't have life anymore. Og fordi de ikke har liv lenger. Because the spirit has been withdrawn. Fordi ånden har blitt trukket tilbake. How does the Bible describe the condition of Satan. Hvordan beskriver da Bibelen Satans tilstand? He is Han bound. Bundet. So the thousand years portray Satan as he really is. Så de 1000 år beskriver Satan slik som han virkelig People had a choice. They could choose either God or Satan. Menneskene hadde et valg. De kunne velge enten Gud eller Satan. But the real choice was not God or Satan. Men det virkelige valget var ikke Gud eller Satan. The real choice was? Det virkelige valget var? Life? Liv? Or death? Eller død. And so the question is. Og så spørsmålet. Because he always had said there will be another source of life. You will not surely die. Fordi Satan hadde sagt at det vil være en annen mulighet, en annen livskilde, dere vil visselig ikke dø. The last question to be decided is there possibly another source of life except for God and His Spirit? Så det siste spørsmålet som må avgjøres, det en annen livskilde utenom Gud? And God in His love even gives freedom to Satan in the sense that he still is alive. Og Gud, han gir på den måten frihet til Satan I det mål at han fremdeles lever. To see whether he can prove his point. For å se om han kan bevise poenget sitt. Now, have you ever wondered why the earth will be form and void and you know like a desert? Har dere noen gang undret dere over hvorfor at jorden vil være øde og tom som en ørken? How looked the earth before God created something? Hvordan så jorden ut før Gud skapte noe? Without form and void. Øde og tom. And so God says something very simple.
Och så var det Gud sa något väldigt enkelt. He says to Satan. Han sa. Now it's your turn. Sier til Satan, nå det din tur. This is how the earth looked when I did the creation. Det her hvordan jorden så ut når jeg startet skapelsen. It took me 6 days. Det tok meg 6 dager. And it was a free world. Og da var det en fri verden. I give you 1,000 years. Jeg gir deg 1,000 år. I give you 1,000 years. Og i løpet av 1,000 år. And in my sacred imagination. Og i min hellige forestillingsevne. I imagine Satan getting some dust. Så kan jeg forestille meg at Satan tar noe jord. Forming a little rabbit. Og så prøver han å lage en liten harepus. And then breathing into the rabbit. Og så prøver han å blåse livets ånd inn I den. And he just gets dust into his Og så kommer bare støv inn I nesa hans. And after 1,000 years. Og etter 1,000 år. The last demon has understood. Så har den siste demon förstått. There is no other source of life. Att det inte är någon annan livskilde. And therefore the only real free choice we can make. Och att det verkligen var den enda sanna valg vi kan ta. Is not live with God or live without God. No. Inte är om vi vill leva med Gud eller utan Gud. That choice never existed. Det valget har egentlig aldri eksistert. The only true choice is do I want to live or not? Det eneste sanne valget vil jeg leve eller ikke leve? Do I want to live? Vil jeg leve? And only if and God only can give life. Og Gud den eneste som kan gi liv. So for the final scene God will get life to everyone else. Again. Så på den siste scenen så det at Gud gir liv til alle igjen. And he will gather them all. Og han samler dem alle. No, that's not true. He will resurrect them all, but Satan will gather them all, of course. Han vil la dem alle oppstå, men selvfølgelig det Satan som vil samle dem alle sammen. And then something will very special happen. Så det at noe veldig spesielt skjer. For the first time and the last time. For første og siste gang. In the history of the entire universe. I hele universets historie. Every being that ever existed will be present. Så vil hver eneste vesen som noen gang har eksistert være til stede. Every created being that ever existed will be present at the same time at the same place. Hvert eneste skapt vesen som noen gang skapt vil være nå sammen på samme sted og samme tid. This happened never before. Det aldri skjedd før. And will happen never again afterwards. Og det vil aldri skje igjen. And trust me, God is looking to that point since many thousand years. He's looking forward to that. Og Gud har sett fram til dette punktet I mange tusen år. And on that day, week, however it takes, I don't know. Och på denna dagen eller uken eller hur lång tid den tar. He will open the books again. Så vill han öppna böckerna igen. As Ellen White says in panoramic view. Som Ellen White säger I panorama. He will show the basics of creation and life. Vill han visa dem de grundläggande dragen I skapelse och liv. Everyone will understand that God has never changed. Alle vil forstå at Gud har aldri forandret seg. And everyone could have faith in him. Og at alle kunne ha tro I ham, på ham. Everyone will understand that God gave life based on grace alone. Alle vil forstå at Gud gir liv basert på nåde alene. And everyone could have repented. Og at alle kunne ha omvendt seg. Everyone will see that the Bible was true. Alle vil se at Bibelen var sann. And everyone could have had a love for truth. Och att alla kunde ha haft en kärlek till sanningen. And everyone will understand that Jesus was the only way. Och alla vill förstå att Jesus var den enda väg. Because everyone will see how just God was. För alla vill se hur rättfärdig Gud var. And then something remarkable will happen. Och så är det att något bemärkelsesvärdigt vill finna sted. Out of their free will. Ut fra deres egen fri vilje. Everyone will do something. Så vil hver eneste en gjøre noe. That is described in Philippians 2. Noe som beskrevet I Filipperne 2. In Philippians 2. I Filipperne 2. Philippians chapter 2. Filipperne 2. Reading verse 9 to 11. Vi skal lese vers 9 til 11. Therefore God also has highly exalted him and given him the name which is above every name. Därför har Gud också höjt upp honom och gett honom ett namn som är över ett vart namn. That at the name of Jesus.
For at I Jesu navn every knee should bow skal hvert kne bøye seg of those in heaven dere som I himmelen and of those on earth og dere som på jorden and of those under the earth og dere som under jorden and that every tongue should confess og at hver tunge skal bekjenne that Jesus Christ is Lord at Jesus Kristus Herre to the glory of God the Father til Guds faders ære. Not every being will have faith in God. Ikke hvert eneste vesen vil ha tro til Gud. Not every being will receive the grace of God. Det ikke alle som vil ta imot Guds nåde. Not every being will have believed the Bible. Det ikke alle som vil ha trodd på Bibelen. Not every being will have connected himself to Christ. Det ikke alle som vil ha forbundet seg selv med Kristus. But every being that ever existed. Men hvert eneste vesen som noen gang har eksistert will say soli deo gloria. Vil si solo deo gloria. There's only God who could give life and who gave life. Det bare Gud som kunne ha gitt liv og som ga liv. And freedom is only to be found with God. Og frihet kan bare finnes I Gud. And they will accept that he's just. Og de vil akseptere at han har vært rettferdig. And because they do not want to be with him. Og fordi de ikke ønsker å være sammen med han. They will voluntarily accept death. Så vil de frivillig akseptere døden. And God will grant their wish. Og Gud vil gi dem deres ønske oppfylt. And then. Og så. The reformation will be come to an end. Og så vil reformasjonen ha kommet til sin ende. Because then the entire earth will be reformed. For nå vil hele jorden bli reformert. And then the reformation will have reached its climax. Og så vil reformasjonen ha nådd sitt klimaks. And because of freedom. Og på grunn av frihet. Rightly understood. Rett forstått. Everyone will say soli deo gloria. Så vil alle si solo deo gloria. My friends, kjære venner. How will we be there? Hvordan vil vi være da? How will we get to the new heaven and the new earth? Hvordan kan vi komme til den nye himmel og den nye jord? Veldig enkelt. By sola fide. Ved sola fidum. Based on sola immutabilitas. Basert på sola immutabilitas. By sola gratia. Ved sola gratia. Based on sola penitentia. Basert på sola penitentia. By sola scriptura. Ved sola scriptura. Based on sola veritas. Basert på sola veritas. By solus Christus. Ved solas Christus. Based on sola justitia. Basert på sola justitia. And by soli deo gloria. Og ved sola deo gloria. Preaching the three in his messages. I det vi forkynner de tre englebudskapene. Giving glory to God. Gir ære til Gud. Based on sola libertas. Basert på sola libertas. On the freedom he has given us. På den frihet som han har gitt oss. That is only found with him. Som bare finnes I ham. And at this point. Og på dette punktet. I want you simply to ask. Så ønsker jeg å stille et enkelt spørsmål. Who of you wants to be at that reformed new earth? Hvem av dere ønsker å være på den reformerte, nye jord? And if that's your desire, hvis det ditt ønske, to follow these five signposts, these five pillars of the Reformation, og følge disse fem søylene I reformasjonen, that are based on these five principles we discovered, som basert på disse fem prinsippene som vi har oppdaget, then let's stand up for a final prayer. No, let's not stand up, let's kneel down for a final prayer. Så la oss knele ned for en avsluttende bønn. Dear Father in heaven. Kjære far I himmelen. Thank you. Tusen takk. For your word. For ditt ord. And thank you that you are a God of freedom. Og tusen takk for at du frihetens Gud. Thank you that your Holy Spirit brings freedom. Takk for at din hellige ånd bringer frihet. Thank you that Jesus makes us free indeed. Takk for at Jesus gjør oss virkelig fri. And thank you for opening our eyes. Tusen takk for at du åpner våre øyne. To the fact that the real choice a human being can make.
for det faktum at det virkelige valg vi kan gjøre som mennesker is not to live with you or to live without you. Er ikke om vi vil leve med deg eller uten deg. Because rightly understood, there is no life with you. For hvis vi virkelig forstår det rett, så det ikke noe liv uten so, deg. If we are on the path of sin right now. Så hvis vi på syndens vei akkurat nå. Let us understand by the wrestling of your Holy Spirit at our hearts. Så la oss forstå I det den hellige ånd kjemper med våre hjerter. That the fact that we are alive is simply your granting us a second probation. At det faktum at vi lever bare fordi du har gitt oss en annen nådetid. Giving us a limited amount of time to make that one decision for life. Gitt oss litt grann tid slik at vi kan bestemme oss og velge livet. So that you can free our mind and our works and everything in us. Slik at du kan befri vårt sinn og det vi gjør og alt I oss. Thank you for being with us in this entire camp meeting. Takk for at du har vært med oss under hele dette leirmøtet. Thank you for giving us the ability to think and to investigate truths that we often talk about but never really study. Takk for at du har gitt oss mulighet til å utforske en sannhet som vi kanskje noen ganger tenker på, men ikke riktig studerer. And thank you for the promise that your Holy Spirit will guide us into much more further truth as we progress from here. Og takk for løftet om at den hellige ånd vil lede oss inn I enda dypere sannheter I det vi går videre herfra. Lord, we are not satisfied just being at a camp meeting about the Reformation. Herre, vi ikke fornøyd bare ved å være på et leirmøte om reformasjonen. We want to experience reformation in our own life. Vi ønsker å erfare reformasjonen I våre egne liv. In our families. I våre familier. In our churches. I våre menigheter. And finally we want to be part of that final reformation. Og til sist ønsker vi å være en del av denne endelige reformasjonen. That will inherit a reformed earth. Som vil arve en reformert jord. Thank you that your Holy Spirit is guiding us. Takk for at din hellige ånd leder oss. We pray all of this. Og vi ber om alt dette. In the name of Jesus. I Jesu navn. In whom we believe. Som vi tror på. On which grace we live. Ved viss nåde vi lever. Which word we read. Ved viss ord vi leser. Whose justice is our salvation. Og hans nåde vår frelse. And who makes us free. Og det han som gjør oss fri. Amen. Amen.